til køen 50, og skal vi til 4 venstre minus 30. Og 5 høyre, 150. 4 venstre, lenger borte, 30. Og 4 høyre minus 50. 5 venstre pluss 150. Hopp, 120 her borte. Så vi krøn 120. Og så skal vi opp 5 venstre minus over krøn 150. Så får vi 6 høyre over lite krøn 250. Og et varning 2 venstre pluss halvlang nyper. Gjentar varning 2 venstre pluss halvlang nyper. 30 og 3 høyre pluss over krøn. 60, varning 2 venstre, halvlang, smal over smal bro. 180. Så får vi varning 4 venstre over krøn, nyper 2 pluss. Han nyper 2 pluss. 30. Så får vi 2 høyre, ekstra lang. 80. Og 2 venstre pluss 30. Og 2 høyre pluss. Og 2 venstre over krøn, dobbel varning, 1 høyre minus, stein ytter. 60. 3 venstre, 50. Og 3 høyre, omgående. Kort 3 venstre pluss, omgående. 3 høyre halvlang, over krøn, en åpner. 50 og 3 venstre pluss her borte over krøn, 100. Og så får vi 1 venstre stein ytter. Krøn 50 og 1 høyre minus. 120. Lite krøn 30. 5 høyre til 5 venstre minus over krøn. Og 5 høyre og 3 venstre pluss. 30. Krøn 80. 3 høyre minus 100. Hopp 120. Gjentar hopp 120. Til 3 venstre pluss 50. 5 venstre pluss. Krøn 100. Og 4 venstre. 120. Krøn omgående 4 høyre minus. Og 3 venstre minus over krøn. 4 høyre minus. 150. 5 høyre, 4 venstre, 30 og 3 venstre. 4 venstre her. 3 venstre. Så skal vi ha 4 høyre gjennom går. 4 høyre over krøn. Og 5 høyre over krøn ny på 2. Der nede. 5 høyre over krøn ny på 2. Så skal vi rett i 3 venstre minus. 4 høyre over krøn. Dobbelvarning 2 venstre minus over krøn. 2 høyre minus. Gjentar til 2 høyre minus. 60 og 3 venstre pluss 30. Og 3 høyre pluss 60. Og så har vi 4 venstre. Og 3 høyre 30. Og 4 venstre minus lang over krøn 80. Så 4 høyre minus i 4 venstre minus 50. Så har vi 5 høyre 30. Og 4 venstre minus 30. Til 4 høyre minus over krøn, 30. Varning 4 venstre omgående, 2 høyre over krøn. Omgående. 30, 2 høyre pluss. Krøn omgående, 2 venstre i veidele. 80. Fint. 4 høyre over krøn. Og så har vi 3 venstre over krøn. 3 høyre minus. Og 3 venstre minus. 3 høyre over krøn, 30. Til 2 venstre, til 2 høyre. Til 2 høyre. Ja. 3 venstre, varning 30, 1 venstre i veidele, 60, 5 venstre, 150, så 4 høyre pluss, lang 150, så har vi lang krøn, gjentar lang krøn 30 og 5 venstre pluss 180.
venstre pluss, og 6 høyre, halvlang 120. Fire venstre pluss, lang 100. 6 venstre, 5 høyre, nyper over lite krøn, 80, varning 2 høyre, stein ytter 50. Gjenta, 80, og så får du svingen. Fint. Så 50, og 4 venstre, 80. Og 4 venstre, i 4 høyre minus, 50. Her 4 venstre. Ja, i 4 høyre, og så har vi hold venstre over krøn, 120. Og 3 høyre, 120. Gjenta, 3 høyre, 120. 3 venstre, 120. 3 høyre åpner, og 4 venstre pluss. 30. Og 4 høyre, 120 etter det. 120. Og 4 venstre pluss, 30. Og 3 venstre pluss lang. 100. To høyre ekstra lang. To venstre pluss lang. 30. Og 4 høyre pluss. Som ny på 300. Og så har vi to venstre lang. Den ny på 50. Og 3 høyre 80. Varning, 1 venstre i veidele, 100, på vinkel nå. Så får vi 2 venstre pluss 100 her oppe. 4 venstre pluss som nyper over krøn, 60 til 3 høyre minus 30. Gjenta til 3 høyre minus 30, og 2 venstre pluss over krøn, gjenta 2 venstre pluss over krøn, 30. Til 2 høyre halvlang, 60, og 4 venstre minus 30, og 3 høyre 250. Seks venstre over krøn, som ny på 4 pluss, 30. Til 4 høyre åpner, og 30, og 4 venstre minus over krøn, 300. Gjenta 300 etter 4 venstre minus over krøn. Kom igjen. Ja. Så får du lite krøn, 3 venstre, 60, og 4 høyre minus som åpner, 80, og 4 venstre som ny på 3 minus, 250. Så får du lite krøn omgående, 5 høyre minus 150. Så får vi 5 høyre minus 250. Gjenta 250. Så får du krøn i veidele 150. Og krøn 80. Krøn 80. Og krøn 80 en gang til. Og tre venstre halvlang lenger nede. Lenger nede. 250. Så får vi 2 høyre minus halvlang, den nyper i veidele. Så får vi 5 høyre, åpner 30, og 5 venstre minus krøn 100. Gjente 5 venstre minus krøn 100. Og 2 venstre minus 30 til 2 høyre pluss 60. Så får vi 6 venstre, og 4 høyre pluss over krøn 80. Så får vi varning, lang krøn, omgående 3 høyre minus, halvlang, men 100 etter det. Så får vi 4 venstre pluss, lang, over lite krøn, 200. Lite krøn, 5 venstre, 180.
som åpner og nyper 5. 30, krøn 50. Gjentar. 30, krøn 50. Så 4 høyre, nyper 3. 200. Seks høyre, fire venstre, 180, og så skal vi opp I fire venstre minus over krøn med 900 meter. Og krøn 100, og seks høyre 30, til to høyre pluss. Etter krøn 100, seks høyre 30, to høyre pluss over krøn, og tre venstre. Minus over krøn. Fem høyre. Åpner over krøn, 30, og så blir det to høyre, 100 lenger nede. Og så skal vi til venstre, halvlang, den ny på to, halvlang. Og langt krøn, varning, fire høyre minus, som ny på to pluss. 100, ny på to pluss. Og så skal vi fire høyre minus over krøn, som nyper. 30, varning, to venstre minus, halvlang, over krøn. 80, hold høyre over krøn, 50, gjenta, hold høyre over krøn, 50. Og så fem venstre og lite krøn, varning, fem høyre, nyper to, han nyper to. Tre venstre, 30, og to høyre, halvlang, 50. Og tre venstre pluss 80. Og to høyre minus halvlang over krøn. I to venstre. Gjenta, i to venstre halvlang. 30. Fem venstre. Minus halvlang som åpner og ny på tre minus. Han åpner og ny på tre minus. Dobbelvarning. Fire høyre ny på to minus. Over krøn. Stein ytter, omgående en venstre lenger nede. Så skal vi I tre høyre halvlang, som åpner over krøn, og den ny på en. Så skal vi ned I en venstre, minus over bro I veidele. 30, krøn 100. Krøn omgående kort, tre høyre pluss. Så vil jeg ha en sen kutt på tre venstre over krøn. 180. Så skal det være varning. Fem høyre halvlang som åpner, og så nyper han to. Åpner først. I to venstre. Tre høyre 80. Krøn fem høyre som åpner og nyper tre. Gjentar fem høyre som åpner og nyper tre. Omgående tre venstre minus. Fire høyre. To halvlang, skal to ned venstre over krøn, skal vi tverre håndholden her. 60, skal ned I en venstre minus, 60, gjentar en venstre minus 60. To venstre halvlang, 100. Fire høyre minus, 100. Fire høyre, som går ned I tre. Tre venstre halvlang, 120. Så skal vi ha fem høyre, 30. Og fem venstre over krøn, 30. Seks, krøn 60, og tre høyre pluss lenger nede. 30 og en høyre veidele. Vinkel. 60. Fem høyre minus, fem venstre, 150. Fem venstre minus, som åpner. Og fem høyre. Tre venstre, 80. Varning, hold høyre, fem minus over krøn, til to venstre minus, til to venstre minus. 80 og mål. To høyre. To høyre og mål. Kom igjen. 100. Fem venstre over krøn, 120.